har funnet svaret. Jeg har funnet svaret på livet. Men min livet er... Emil. Hei. Chris. Ikke Emil. Hæ? Ja. Hæ? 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 Ja, du, Max Epic, du må steppe inn for Emil. Emil er ikke her. Du må steppe inn. Hæ? Kom igjen. Raska på. Raska på. Hva er det her for deg? Bare tull her, vet du. Hei og velkommen til Max Epic, serien hvor vi reagerer på dine klipp. Og i dag er det jeg, Kattekryp, som er programleder, siden Emil er hjemme og ser på anime. Anime. Ja, samme det. Uansett, det er kjempehyggelig å se deg her i dag. I hver episode kåres det en vinner som stikker av med en Max Epic T-skjorte, og kan også havne på The Wall of Fame. Har du lyst til at vi skal sjekke ut dine klipp? Send dem til oss via linken i beskrivelsen. Vi ønsker dagens gjest velkommen. Da vel imot dagens gjest, Rob Desser! Vi tar ny. Traff du den? Vi tar ny. Hei, Rob! Velkommen! Skal du være? Lenge siden. Men la oss hoppe inn i spørsmål om Rob. Oi, det var. Ja. Jeg slo nesa mi i skulderen din. Hvem er Rob Desser? Ok, hvem er Rob Desser? Altså, Rob er en gamer som starter eget selskap. Basically, ved siden av. Jobber basically for meg selv. Og ja, mulig at det blir fulltids-YouTuber fremover, faktisk. Når begynte du å game? Oi, jeg har egentlig gamet absolutt hele livet. Jeg tror jeg gamet Amiga med mora min da jeg var 4, faktisk. Så det er litt good times. Amiga? Så, Amiga, man sitter med en sånn joystick. Og så jeg spilte noe som heter Diana Sisters. Og det er litt som Super Mario Copy, bare at det er på Amiga. Og det er veldig godt minne, faktisk. Hvor mora mi basically gruset meg, fordi hun lot ikke sønnen sin vinne. Men det er godt minne. Så siden jeg var 4, men jeg vil si hardcore gaming, når jeg begynte å starte gamet, det var da jeg var 11, og det var Warcraft 3. Yes, men hva er ditt beste gaming-minne? Hvis jeg skulle valgt et aller beste gaming-minne, som jeg kommer på nå, så tror jeg det må være når jeg ble Supreme. Supreme rank i CSGO, før kompisene mine, spesielt Brunstar. Nydelig følelse, faktisk. Selv om de hevder at jeg ble carryet, men jeg var først. Hva er ditt verste gaming-minne? Ok. Verste gaming-minne. Som jeg aldri kommer til å glemme, faktisk. Back in the days, jeg var sånn typ 14 år, faktisk. Det var da det var WoW-tider, World of Warcraft, fordi mange husker det kanskje ikke engang. Back in the days så måtte man være 40 stykk og koordinere et angrep sammen. Og vi var på siste bossen i Molten Core, heter det. Det var en svær flammejekel, og han... Ja, alle sto og ventet på det. Av en eller annen grunn, så begynte jeg å angripe før alle. Jeg husker ikke helt hva jeg gjorde, men jeg løp tvers over den. Startet fighten, og alle 40 ble drept. Og vi brukte cirka en time eller sånn på recover. Ja, så det var mye hate fra Modrom. Det var min skyld. Leroy! det var faktisk Leroy Jenkins. Oh my god, he just ran in. Jeg rødmer fortsatt, for jeg er så flau. For gøy. Altså, jeg skal ikke lyve, men det var som om jeg spilte World Cup og bommet på en straffe, basically. Men nok om deg, Rob. Nå skal vi reagere på deres klipp. Første klippet heter Baited, og er spilt i Fortnite, og er sendt inn av... Kapler er kul! Beskrivelsen av klippet er at... I utfordrende situasjoner gjelder det å holde hodet kaldt og pulsen stødig. Helt riktig. Det var akkurat det det sto, var ikke det? Det er nailed. Ja, det var akkurat det det sto. Ja. Skal vi starte klippet? Jeg vet ikke. Ja, vi gjør det. Solo squad i salty. Classic. Bygg da, bror! Jeg sitter her og har... Hva gjør han? Jeg får nøya! Oh my god! Hvordan overlevde den? Han holdt pulsen stødig og hodet kaldt. Altså, han var litt for cool.
Ja, men han kunne stressa litt når han skjønte at okay, det går ikke an å bygge. Det er sånn, kanskje prakk litt på. Veldig bra fellesetting. Jeg likte det godt. Yeah! Ok, Rob. Kan du fortelle hva som skjer, og hva du tenker om det du ser? Ja. I denne situasjonen her. Altså, det første som slår meg er at han har ikke øvd så mye på bygging. Det ser ut som han spiller på PlayStation. Mm-hmm. Eller Xbox eller han. Og her ser han prøver å bygge, men så er det allerede bygd. Men det er edita. Det ser ut som han skjønner ikke at det er bygd, men at den ikke... Altså, når det er edita ut, sånn, ja. Så kan du ikke plassere en ny vegg. Den hjørnet der. Ja, men det han også kan gjøre da, når han først blir skutt på, det er å hoppe og plassere en stair. Så det blir på en måte som en vegg. Ikke sant? Så han hopper, havner bak. Her plasserer han en fella. Her plasserer han en fella, og det er egentlig... Altså, det er gull. Akkurat det der er gull. Funker veldig bra. Så Kabler, good job. Plakker du litt mer på bygginga, så er Pro League next. Da setter vi over til klipp nummer to. Og neste klipp er sendt inn fra Objørvik og gjengen din, faktisk. Og klippet heter Balloon Hoverboard Fail. Og beskrivelsen av klippet er... Du vet når du bare skal teste ut nye, kule features i Fortnite, og så ender spillet opp med å jobbe heftig imot deg. Hva er det her for noe dårlig beskrivelse, Kim? Det skal ikke jeg ha på meg. Det er ikke jeg som har gjort det. Ja, la oss sjekke klippet. Jeg sitter liksom og mistenker hva som kan skje nå. For jeg tester den bare ut, ja, okay. Om det funker. Ja, og det funker. Det funker. Der, ja. Der kommer flere ballonger. Og nå bare forsvinner den vekk. Kjører en rolig vei. Ha det bra! Han prøver å komme seg tilbake til vennene sine. Nei, det går ikke. Hva skjer? Nei! Ok. Han vet ikke om han skal trikse eller hva. Ok, han tar noen awkward triks. Jeg tror han egentlig bare prøver seg fram. Der, ja. Ikke dra fram ballongen igjen, da! Det funket jo ikke! Kommer det samme til å skje igjen? At den flyr videre. Okay. Det her funker ganske bra. Nå som flyet er borte, så er det her det neste beste. Ja, jeg pleier. Det her har jeg faktisk gjort veldig ofte. Og brukt ballong og svevebrett sammen. Funker kjempebra. Ja, det, hvertfall hvis du har en sniper i tidligere. Altså, det ser ikke ut som det funker så bra for han, da. Men han kommer til å falle ut! Han kommer til å falle ut! Bro, kom da tilbake! Han gjør ikke det. Han faller ikke ut. Jo, han faller ut! Nei! Og så, ja, han hadde jo fortsatt ballonger, han kunne ha brukt dem. Ja, men han fikk panikk. Man, unlucky. Ja. Men det var lett. Det var slutten på han. Neste klipp heter Sex Tuple Kill, og er spilt i Overwatch. Er også sendt inn av... Zvikolog. Understrekk. Nice! Kult navn, dude! Og beskrivelsen av klippet er... Dette her skjer bare én gang i året, ass! Hilsen, Sarsborg, 12 år. Alright! Var det det? Yes, det var riktig! Åh, han har ult. Jeg vet hvordan det her... Han får det ta. Oh my god! Det der skjer bare én gang i året, ass. Det tror jeg på meg. Om det skjer så ofte. En gang i livet. Ok, la meg se en. Jeg ser for meg alle som var i game der skreik i mikrofonen sin når det der skjedde. Jeg hadde ikke vært sur engang, jeg. Jeg hadde bare sagt, dude, well played. Alle, ass. Det der skal ikke skje, ass. Får 100 på alle, også. Ja, Snikolog, good job, man. Veldig bra. Det er faktisk det kuleste kill jeg har sett i Fortnite noen gang. I Overwatch. Ja. Det er det kuleste kill jeg har sett i Overwatch noen gang. Det var treit. Jeg burde skuffe meg selv. Feil på så fort. It's life, bro. Nei. Ok, kan vi hoppe videre nå? Vær så snill. Vær så snill. Vær så snill! Alle klippene i dag var kjempebra. Men det var ett klipp som skilte seg ut. Et beist av et klipp. Et rotte av et klipp. Et søpplerotte av et klipp. Ikke bare en søppelrotte, men en junkrat av et klipp! Snikolok! Kjempebra! Som dunket et 200! Det er bare en annen av lista. Gratulerer! Ja, la oss se på klippet en gang til.
Kjempebra klipp, Snikkoluk. Trolig bra. T-skjorte er på vei hjem til deg. Og hvis du også, du som ser der hjemme, deg, ja, akkurat deg, ja, har lyst til å vinne en like kul t-skjorte som denne her, eller har lyst til å bare få klippet ditt vist på kanalen, så send deg linken under. Det har vært veldig gøy. Gjør det! Tusen takk, Rob, for at du hadde lyst til å... Skulle jeg holde deg? Ja. Og tusen takk, Rob, for at du ble med på denne videoen. Og tusen takk for at du så på denne videoen. Og hvis du har lyst til å se neste episode av Max Epic, så gjør det når den kommer ut. Det er kjempe... Jeg klarer jo ikke å holde 80 kilo sånn. Tusen takk for at du så på. Takk for at du så på. Sjekk ut neste video, neste Max Epic. Og husk å like og trykk på bjella. Ha det bra.